Når jeg er i USA, så ser jeg liksom, det er mye mer alle, men alle kan stelle seg på den startstreken og ta på seg kanskje en kostyme og ha det litt gøy og sånn. Hei og velkommen til Treningsprat. Du hører på meg, Anders Muren. Og så meg, Thomas Brun. Og i dag har vi besøk av en ekstremt sprek dame, som jeg har prøvd å få tak i på podcasten i et par måneder nå. Og så var jeg ganske heldig at det passet veldig greit i dag. Tror du har litt travelt tidsskjema egentlig, Sylvia. Men tusen takk, Sylvia Norskar, for at du tar deg tida til å prate med oss i Treningsprat i dag. Veldig gledelig å ha deg med. Og det du driver på med, det jo fjellløp. Og jeg synes egentlig det veldig interessant, for at for min del så fjellløp noe jeg gjør med hunden min, ja. For det, hun hjelper meg opp gjennom bakkene, hjelper meg gjennom skog og natur. Men det her er din idrett, rett og slett. Så jeg vil gjerne at du introduserer oss litt til fjellløp som en idrett, da. Ja, takk for det. Veldig hyggelig å være her og... Endelig få til en liten prat med dere. Ja, jeg driver jo da med fjelløping, så dette er jo terrengløp som foregår i fjellet rundt om i verden. Sporten er veldig, veldig stor, spesielt i Alpene, sentrale Europa. Også begynner å vokse mye i Sør-Amerika og i USA, og også i Norden. Så det er kjempespennende å ta del i den veksten, da. Og jeg tror nok flere og flere kommer til å bli bitt av basillen. Jeg startet med fjelløping da jeg sluttet på langrenn. Jeg drevet med det egentlig hele livet. På ja, toppnivå i Norge frem til ut juniorsalder. Og så dro jeg til USA og hadde 4 år hvor jeg gikk for skilaget der, og så på et sånt scholarship og fikk utdanning ved siden av. Og da så flyttet jeg hjem igjen til Norge og begynte å løpe ved siden av jobb, og meldte meg på litt løp. Og da har jeg alltid vokst opp også vært veldig glad i naturen. Så jeg tror det er den kombinasjonen der av trening og natur som virkelig har dratt meg inn i sporten. Og også et fantastisk miljø. Det er mye bra folk, jordnære folk, og jeg tror det har litt med at det er liksom ikke bare snakk om en tid på klokka eller en fart. Det er så mange andre momenter som spiller inn. Og det gjør at man må ha beina plantet på jorda og ja, se litt det store bildet. Det er jo også en ting du gjør. Du gjør det ikke med mindre du er lidenskapelig for det. Du har en lidenskap for sporten, og det kommer først. Og hvis det kommer først, så er jo de fleste bare veldig takknemlige for at de kan faktisk gjøre det. Ja, det er den største lidenskapen, og det gjør det jo for meg nå som driver profesjonelt med dette. Veldig lett å motivere seg til å gjøre jobben. Det er jo tøft også å trene mye, men når man er såpass glad i det, og motivasjonen er så stor, så blir det ganske mye enklere, og jeg føler meg bare superheldig som er i denne situasjonen nå, og har kommet opp dit, og fått på plass sponsorer, og kommet opp på det nivået hvor man faktisk kan leve av det. Så konkurransene er jo, kan du si, det er da distanser mellom halvmaraton og maraton primært, og så er det også løpet i ultradistanser som er over maraton, og så er det masse høydemetere. Det er jo vanskelig for folk som er vant til gateløp eller og av og til lurer litt på hvor mye det er snakk om, men det er jo snakk om forskjering av flere høye fjell, da. Så mange tusen høydemetere. Det er litt annen utsikt, Inka, rundt Oslomarka-løypa, for eksempel. Jeg elsker jo Oslomarka, og synes det er fantastisk å løpe inn i Nordmarka med høye grantrær, og bare den frihetsfølelsen man får der.
Og det husker jeg veldig godt da jeg bodde i USA, at jeg savnet den der marka vår. Ja. Bare uendelig med natur og bare løpe inn. Det er, jeg løper eller går på ski. Det er, ja, vi er skikkelig heldige som har, har den naturen så nært på byen da. Men så er det jo, som du sier, disse løpene går jo rundt, ja, ned i Alpene og opp i høye fjell i USA som det var i fjor. Og det er jo helt rått. Altså, når man er i Chamonix og kommer opp i, er på 2000 meter over havet, og du bare ser rundt deg på de mest spektakulære fjellene. Ja, det er faktisk noe de alle burde prøve å oppleve. Du tar deg litt tid til å prosessere det rundt deg, da. Det hører jeg du gjør. Litt, i hvert fall. Jeg gjør det. Jeg gjør det ikke så mye når jeg løper der og da. Da er det sånn noen øyeblikk hvor man ser og bare tenker, det er helt rått. Ja. Men så fokuserer man jo aller mest på, i hvert fall nå, på det nivået jeg er på nå, så er det jo å komme til mål fortest mulig. Og passe på å disponere kreftene på best mulig måte. Men jeg har jo gjerne noen dager forkant og etterkant, og man er bare de stedene man er på, sånn som enten om det er i Chamonix, eller i Schweiz, eller i Baskeland i Spania, ved Pyreneene, eller var oppe i Rocky Mountains i fjor i USA. Det er utrolig mange kule steder jeg får oppleve da, gjennom sporten. Så ja, det er en liten proffdrøm som Christian Ulriksen kaller det, og Sindre Burås på BML-podcasten. Hva vil du si, hva er hovedmålet ditt? Hvis du singler ut for det året her da, for eksempel, har du et hovedmål siktet for i år? Sånn resultat, hovedmålet er, nå har jeg jo lagt ned, legger ned mye tid og planlegging for å bli best mulig, så målet er jo å få til en god sesong overall. Jeg er veldig opptatt av å liksom få til å prestere på flere løp gjennom hele sesongen, og kunne være en sterk utøver, og ikke bare få til ett løp, og så er man ferdig. Jeg synes liksom den helheten, å ta med seg en helt god sesong, er mye viktigere for meg. Men så ønsker jeg jo også å få til å klare å levere på de største løpene, da. Så i fjor så ble jeg 6 totalt i den verdenscupserien. Så i år så har jeg satt meg sånn resultatmål å bli topp 5. Så håper jeg jo da at treneren jeg har lagt ned nå gjennom vinteren og har løftet meg et steg, og så har det jo sikkert, har jo sikkert konkurrentene trent like mye, og det kommer flere inn i gamet, så det er jo ikke så enkelt. Ja, for det skjer en veldig stor vekst i antall folk som deltar også, sikkert om morgenen. Veldig. Så denne som, ja, serien blir jo sendt på, flere løpene blir sendt på TV på Eurosport i mange titals land, og det er podcaster, og det er masse sosiale medier, så folk får jo øynene opp for det, og det er pengepremier, og det drar folk til å prioritere disse løpene. Og så er det jo, ikke sant, da er det veldig vanskelig, det kan være noen løpere som dukker opp på ett løp og gjør det kjempebra der, og så kan det være neste løp er de ikke der, så det er jo, det er ikke sånn at alle løperne er på alle, så det blir jo litt ulik konkurranse på de ulike løpene, men det er jo generelt sett veldig høyt nivå, og ja, så er det noen som plutselig kommer fra gateløp, liksom noen av de beste maraton- eller halvmaratonløperne vi har i verden, som plutselig stiller opp hele vi løper terreng i fjelløp, og ja, men da er det gitt at de er best, men det er, ja, så det kan være ganske varierende. Litt strategi da, som må til da, når du planlegger løpskalenderen, kanskje? Ja, så for min del så har jeg jo prioritert å løpe den serien da, for jeg, ja. Hvilken serie vi snakker om? Jeg tror ja, den heter Golden Trail World Series. Ja, så det er jo noen, ikke sant, utøvere som kanskje prioriterer
banesesong på vårparten, og så fjelløp på etter sommeren, for eksempel, som har lyst til å kombinere litt. Men jeg satser bare på fjelløp nå, og det tror jeg de fleste også har sett sånn, at det er det man må da. Skal man klare å hevde seg, så må man velge en sport. Før så har det nok vært litt mer sånn, ja, man kan klare å løpe fjellet på oss og prestere på et gateløp, men jeg tror, jeg har i hvert fall sett flere tilfeller av det da, at det enten så gir det noen skader, eller så gir det ikke de resultatene man ønsker. Ja, hva er liksom de vanligste tingene som folk undervurderer da, når de går fra gate til terreng og fjell? Det tror jeg er det å kunne løpe fort oppover, nedover og flatt. Muskulaturen blir rimelig preget av å beine 1000 høydemeter nedover, og så skal du 1000 høydemeter oppover, og så skal du ned igjen 1000 høydemeter. Så selv om det er like langt i distanse, så er det en helt annen belastning på muskulaturen. Så det må man rett og slett være trent på. Og det er jo ikke superlett gjennom vinteren i Oslo, for eksempel. Så det må, det er litt ulike strategier der da, altså, for å få til det. Det er ekstremt teknisk da, i hvert fall har jeg merket å løpe nedover. Det å holde en god fart og faktisk holde kontroll da, for du er jo utsatt for røtter, kanskje litt skjev balanse i underlaget så klart også, mens man løper nedover. Så det er noe liksom øve seg spesifikt på det også. Du klarer ikke å gjøre det, så du bare løper bane eller bare tredemølle liksom. Nei, for jeg har merket det selv, at liksom, du merker det skikkelig på knærne og leggene og hoftene, at du bremser mye med kroppen litt sånn ubevisst, da. Du får liksom blå tær. Det har jeg skjønt at du får det veldig mye når du løper nedover da, fordi du toucher på en måte med tærne foran på løpeskoene hele tiden, og får ganske vonde tær også. Og neglene. Nei, ja, blå. Der er det jo litt... Ja, for å si det sånn, hvis man er opptatt av å ha pene tær, så er ikke dette sporten. Det kan jeg skrive under på. Jeg har hatt to blå negler, det er jo et år, tror jeg. Ja. Altså, så vidt når det begynner å bli bedre, så går jeg ut og løper i terreng eller sånn, så kommer jeg tilbake. Men... Har en fast en venstre stortå, det er... din klar. Bare akseptere det. Det er hverdagen til en fjelløper. Så jeg får av og til julegave, litt sånn der pedikyrbehandling jeg bor da. Så det må ta vare på tærne. Nei, så det er jo sånn, alle har gått på fjellturer, og man merker jo når man går ned fra toppen at det begynner å, ja, knærne er slitne, og det er fryktelig, og da løper vi fort. Vi er opptatt. Det er vel så mye, om kanskje ikke mer, å ta nedover om du er god. Og, det er alt fra fine jordstier til ur, som er steiner som flytter på seg når du løper nedover. Så, eller så kan det være kjempekrevende våte forhold med sleipe røtter og steiner og spissesteiner. Når vi er i Tenerife, så er det sånn vulkansk stein, så det er masse ulike type underlag som man må mestre og forsere fort. Så det er både å kunne klare, og det trener vi jo på da, ved å ha intervaller nedover. Man kan løpe eller sette opp en arbeidskravsanalyse, liksom, hvordan er du på fast underlag nedover, hvordan er du på ikke fast underlag, så det er kjempeviktig å være rask der, for da kan du ta mange minutter nedover, ikke sant, og det skal mye til å ta det oppover i like stor grad. Så en sånn nå i vinteren, hvis du tenker i Oslo for eksempel da, det er jo ikke bare å skulle simulere Tenerife-forhold her i Oslo akkurat da. Det er vel mye reisedager kanskje på da. Du reiser litt rundt og har treningsopphold i utlandet, eller? Er det mye hjemmeværende trening?
Ja, jeg har vært hatt litt trening på Kanarieøyene. Det er jo fantastisk i vinterhalvåret og veldig relevant. Få banket beina litt nedover, som er vanskelig å få til her. Men så trener mye. Jeg trener jo mye variert i forhold til ganske mange andre løpere. Mm. Så jeg bruker jo, siden jeg har en langrennsbakgrunn, så får jeg veldig mye ut av å trene langrenn, for eksempel. Mm. Og så går jeg mye på randonnée, og det er det en del fjelløpere som bruker masse i treningen sin. Så det, hva er det for noe, sorry? Randonnée, det er jo da gå oppover på lett alpinutstyr, ja. Og så fester du skia, ja. Eller helen, kjører ned. Så toppturutstyr. Ja. Men vi går med sånn lett racingutstyr, altså skiene veier jo like mye som langrennsski. Ja, ok. Og det er fordi den bevegelsesformen der er veldig lik som når vi går i bratt terreng. Fordi ofte så kan det være faktisk raskere å gå litt sånn rask skigangetype når det er veldig bratt, enn å jogge. Mm. Og da når du går på ski, så er det litt sånn samme bevegelsesform. Og så er det jo ekstremt bra kapasitetstrening, og så er det skånsomt. Mm. Og i tillegg så får du jo, kjører du ned, og da får du litt den der melkesyreopplevelsen, og at du må holde igjen da. Mm. Så det også er faktisk litt relevant. Men mest av alt også at du kan legge ned veldig, veldig mye trening, sånn som dere kjenner til med triathlon, ikke sant? Med svømming og sykling. Man kan legge ned ganske mye mer trening der, fordi bevegelsesformen er mindre belastende enn løping. Det er jo der volumet vårt ligger. Det er jo 15 treningstimer i uka mi og sykling. Mm. Og da hadde du ikke fått 15 timer å skvise inn med løping, liksom. Nei, da er risikoen veldig stor for å bli skadet. Ja. Så det er litt sånn samme jeg tenker med ski om vinteren da. Mm. Og så er det, så det er ganske vanskelig å få akkurat den der tekniske biten inn på vinteren. Da må man oppsøke noen områder, Østfold tilfelle, man kan bare få løpt litt terreng hvor det ikke er snø. Mm. Eller så kan man løpe i snø også, det er jo en del. Og jeg føler at det er litt samme opplevelse der da. Mm. Men det blir, man må kompensere litt, og litt styrketrening, sånn eksentrisk styrketrening for eksempel. Ja. Hvordan med tanke på orientering og sånne ting da, har du liksom, må du orientere deg rundt i marka også, eller kjenner du marka nå ganske greit at det ikke er nødvendig? Når jeg trener? Ja. Nei, da løper jeg bare, jeg kjenner Nordmarka kjempegodt, og så synes jeg det alltid er veldig gøy å ikke ha noen plan hvis man løper bare rolig da, med å prøve å finne noen nye stier. Det er det beste. Ja, det er også sånn, er det veldig fint å kunne bare løpe litt utenfor sti også da, for da styrker du ankler, og det er god trening, så man trenger ikke være redd for det heller. Jeg liker også det å melde seg på bare sånne lokale løp, bare sånn at du slipper den orienteringen også da. Mm. At det er også da drikkestasjoner, og de har satt opp flagg på løypa, og det er kanskje litt sosialt også, du får noen å løpe med. Mm. Og som jeg gjør Eco Trail hvert år i Oslo, og det anbefaler jeg veldig mange til å bare melde seg på, bare på grunn av det da, at du får nye løyper å utforske steder du kanskje ikke ville løpt i da. Ja. Sånn til vanlig. Ja, det var jo sånn jeg startet å løpe da, ved at jeg slang meg med på, jeg alltid synes det har vært veldig gøy å konkurrere. Og det er noe med det, det er jo et event man er med på som alt mulig annet, bare at det er idrettsinvent, og man møter nye folk, og du får en utfordring, og går det bra eller dårlig, men du får en mestringsfølelse, du har i hvert fall gjennomført ført noe. Og så tar du deg til nye plasser. Så ja, jeg anbefaler også at jeg tenker sånn, jeg synes vi i Norge har en tendens til å være litt for redd for å feile, eller stelle seg på en startstrek da. Ja. Når jeg er i USA, så ser jeg liksom, det er mye mer, alle kan stelle seg på den startstreken, og de tar på seg kanskje en kostyme og har litt gøy og sånn. Og du, akkurat det kan jeg skrive inn på. I fjor så kjørte jeg Ironman Texas, så jeg reiste til Texas da, helt alene for å ta en Ironman-distanse der. Og det var veldig gøy, for det var jo
Værmannsen var å henge seg med på starten der og skulle kjøre løp liksom. Og det er utrolig gøy da, bare se at litt sånn lavterskel for å henge seg med, og hvis det ikke går, så går det da, men hvis det går, så da gikk det, og virkelig var liksom det med mestringsfølelse rundt det da. Men vi sier også det liksom sånn, med mindre du kjemper om en palleplass da, så er du der bare for å ha det gøy. Det skal jo være gøy å melde seg på sånne løp. Det skal jo bare være morsomt, og så det er ikke noe press om å gjøre det bra eller ikke. Det er liksom ikke så farlig. Nei, hvem bryr seg, liksom? Ja. Vi har gjort en del Ironmans og Norsemans, sånn. Det er ingen som spør hvilken tid eller hvilken plass vi kom på. Det er bare at vi har gjennomført det som er interessant, og det folk synes er kult. Ja. Det er ingen som bryr seg om hvilken tid man løper på, sånn, egentlig. Nei, og det tror jeg er sånn med alt, å kunne ha et litt avslappet forhold til det, så kanskje er man med på en konkurranse, og det går bra, og man blir supermotivert, og så får man seg en trener, og man legger ned en bra plan, og plutselig så dreier livet seg mye mer om det. Mm. Og det er jo greit også, men da setter man seg nye mål, og kanskje får man litt høyere forventninger, fordi folk vet at man trener hardere, men man velger jo selv hvordan prioriteringer man gjør, og ja, stiller opp etter sitt beste, så tenker... Jeg tenker i hvert fall at jeg tror flere kan stelle seg på en startstrek og få veldig mye ut av den opplevelsen, og for de som er i elite, så at det er flere på start, så er det ikke, går ikke den utover nivået, tvert imot. Jeg tror bare at jo flere man får inn, jo bedre. Og det er jo det som er også veldig kult med fjelløping, er at man har tatt utgangspunkt i store mosjonistløp, som er Marathon de Mont Blanc, Sierra Senal, dette er løp som er åpne for alle, men de er jo så populære at du må være på venteliste i mange år kanskje for å få plass, og så putter de på eliten på disse store løpene. Og det er jo utrolig kult for alle som er med, både for eliten, at det er så mye begeistring og underholdning, det er jo det idretten lever av, men også for mosjonistene å vite at fader, de har fullført akkurat samme prestasjon som verdens beste løper. Og det, så jeg synes det er veldig mye fint ved det da. Liksom vi har snakket om før, at for mosjonisten er jo egentlig, jeg liker å si det i hvert fall, for mosjonisten er jo egentlig enda litt tyngre, for de er jo enda flere timer ut i løypa, de bruker lengre tid på å gjennomføre, det er egentlig mer komplikasjoner med deg i forhold til ernæring, hydrering underveis, mentalt, mørket kommer, og så videre og så videre da. Så det er litt sånne større ting med det også, samtidig som gjør det enda mer unikt hvis du tenker på tida man legger ned i det da. Så ja, nei, det er jo ganske, ganske så kult egentlig. Det er store prestasjoner, og så må man bare tilpasse nivået og ambisjonene deretter. Det gjelder med alt av forberedelser man gjør. Man kan stille opp og løpe uten å ha gjort noe som helst forberedelser. Og så kan man ha satset på idretten i mange år før man stiller opp på start. Så det er, Så jeg hører jo litt i følge til dine løypebeskrivelser sånn nå da. Så blir jeg jo litt sånn, du er jo dame som en gang i fremtiden burde gjort noe jeg trener mot nå, som er Norseman. Så du må bare få svømming på deg, og sykling også, så er du på gøsetoppen om noen år, kan jeg sjefe meg. Ja, det er en liten, jeg vet, ja, det er jo hvertfall på bucketlisten. Jeg vet ikke om det er noe jeg må gjennomføre, for jeg har jo samtlige brødre som har vært på toppen av gøsetoppen med svart trøye, og en mann to ganger, og svigerinne tre ganger. Så dette ligger jo i familien. Så jeg har vel support-teamet klar i hvert fall, og så må jeg lære meg å svømme da. Så jeg fikk jo faktisk krålekurs av mannen min i julegave i fjor. Men jeg kan ikke si at jeg er klar for denne etappen enda. Tar du på løpinga, si? Ja. Nei, men jeg har kjempelyst til å gjøre Norseman etter, altså. Virkelig. Så vi får bli ferdig med denne karrieren først. Hvor lang er sesongen nå egentlig? Når er det sesongstart? Jeg starter sesongen offisielt med Golden Trail-løp i Asia i midten av april. Ja.
Og så varer den til finalen i oktober. Så ja, det er en lang, lang sesong og mange løp. Ja, det er mye reising. Mye reising. Ja. Men så flytter jeg ned til Chamonix da, i mai. Nei, så nå skal jeg bo midt i fjelløpemekka i 6 måneder. Wow. Da, oh, det er gøy. Det er gøy. Så jeg er veldig glad for at du har fått til det. Og får prøve det, for det er... Da får jeg trent midt i ja, løpet Eldorado med 1000 meter høydemeter fra døra. Mm. Her har jeg Vettekoll som er 250 meter, så det blir noe annet. Ja. Og ja, forhåpentligvis en skikkelig motivasjonsboost, ja, og pass på så jeg ikke trener meg ihjel, fordi det er så fint der. Det kan jo være det som nettopp løfter fra 6. plass til den topp 5-plasseringen også, da. Mm. Mest rolig er det det som løfter til det, at det blir enda mer spesifikt anlagt for deg å trene under konkurranseforhold også, da. Absolutt. Så bare ha det mekka rundt seg. Det, nei, det høres jo helt magisk ut. Ja, det er det når man ja, skal ta de neste stegene, så handler det om å bare spesifisere mer, da, hva man driver med. Og da var dette... et av de tiltakene som sto høyest på lista. Så det blir kult. Mm. Ja, mildt sagt, veldig kult. Det er forfriskende sikkert å ta det steget også, da. Liksom å bare, det blir jo bare det som er hverdagen din, nesten, da. Du, ja. Når du flytter egentlig utelukkende for din proffsatsing også, da. Ja, det blir det. Så er det mange kjent folk som også bor i området, og man kan få trent med de andre utøvere der nede, og så blir det litt mindre reising, fordi konkurransene er, mange av konkurransene er i Chamonix og i områdene rundt som man kan kjøre til. Ja. Og det er også, reising tar jo på, så det er fint å kunne minimere det litt. Med tanke på ernæring og sånne ting under løp, hvor flink er du på det? Har du en rutine inne? Har du liksom visse produkter som du foretrekker eller ikke foretrekker? Ja, det med ernæring under løp, det er jo, har det jo skjedd ganske mye med fra jeg startet med løping til i dag. Mm. Og det også er jo noe som følger ambisjonsnivå og sats, ja, hvor proff man er da. For det handler jo om de små, små marginene. Ja. Men i dag så går det jo... Har jeg, så spørs det hva slags type løp, om jeg skal konkurrere i 2,5 time eller 12 timer. Fordi stor forskjell. Det er ganske stor forskjell. Men sånn, generelt sett så har jeg en litt sånn tommelfingerregel å drikke minst 300 milliliter i timen, eller minst en halv liter i timen. Og få i meg 60 gram karbohydrater i timen. Mm. Og for, med karbohydrater så tilsvarer det 2 gels egentlig da. Ja. Spørsmålet, noen gels er jo 25 gram, og noen er 40 gram, så det er litt veldig ulikt. Mm. Men sånn, det er sånn røffelig hva som funker for meg. Ja. Du trenger ikke mer, føler du? Nei. Men så er jo det alltid noe man kan optimalisere da. Så jeg har tenkt til å ha noen økter nå hvor jeg prøver å makse inntaket litt mer på, kanskje man prøver på 80-90 gram karbo. Men problemet er jo at når intensiteten er så høy, så er det vanskelig å få i seg nok da. Men det, så det er gjerne der begrensningen står. Og så jeg har jo kanskje, jeg har vært på et veldig lavt nivå når det gjelder en inntak gjennom løp, og jobbet meg sakte men sikkert oppover, så det er der jeg er nå. Men det som jeg har begynt med nå, er å drikke litt sterkere sportsdrikk, da. Så jeg bruker Morten. Det er et produkt som funker veldig bra for meg, og så er det masse andre produkter som også sikkert funker. Det, og da drikker jeg ganske sterk sportsdrikk og prøver å få i meg mye karbohydrater gjennom væsken, for det er ofte ganske mye enklere enn
en gels eller sportsbarer og sånn, det er ikke sjans på det, nei, det. Nivået. Så men til mange som skal, hvis man skal prøve seg på et ultraløp for eksempel, hvor intensiteten er mye lavere, eller om man ikke er trent for å ha høy intensitet i 10 timer, det, da må man virkelig være trent til det, ikke sant? Mm, mm. Da funker det kjempebra med sjokolader, smågodt. Sånn som nå på fredag så gikk jeg Vasaloppet. Det var som en treningsøkt. Ja. Men da hadde jeg ganske lav intensitet, og da gikk jeg og spiste lefser og sjokolader og drakk saft. Så det er, så jeg er litt sånn opptatt av det at det er sikkert mange her som lytter som ikke er profesjonelle, og tror det er viktig å vite at man trenger ikke gå og kjøpe kjempeeksklusive sportsernæringsprodukter. Mm. Man kan smøre en vestlandslefse, og så det er litt sånn bare, så løping er jo litt mer utfordring med at man kan få mageproblemer. Ja, ja. Mm, og så er det det at man skal jo være effektivt, og det skal være lett å få i seg. Og så er det veldig viktig å si, jeg synes det er veldig viktig å si at for folk flest da, og jeg bruker i mange settinger, så sier jeg, du kan bare ta solbærsaft, og ta en sterk blanding av det, kanskje bare pisse på pittelitt salt, kanskje en placebo-effekt på det, liksom, men gjør du det, så det er jo for folk flest en veldig fin løsning, for du får litt raske sukker, litt raskt inntak av sukker, og så er mange av løpene man hjemme på hvor det serverer har matstasjoner da. Og da er det litt typisk litt frukt eller noen sjokolader eller noen lettprodukter som man kan bare stappe ned på. På nesten alle disse fjelløpene så er det jo masse matstasjoner, og man trenger egentlig ikke å planlegge for ernæring selv. Man har kan fint ta seg tida til å fylle opp flasken, og det gjør jeg. Det er ikke alle på de løpene som er utenom denne cupen eller serien, så er det jo ikke tilrettelagt for elite, og man fyller opp flaska selv og, ikke sant, gjør de tingene. Det er så viktig. Så jeg tror det viktigste er å, når man er med, i hvert fall på fjelløp, å vite hva slags temperatur er det. Det kan være 30 grader, og du må virkelig passe inn på hydrering og saltinntak. Kanskje man må ta noen salttabletter underveis. Og ha en liten plan på det, eller så kan det være pissregn og kaldt, og du må passe på at du har med deg vindjakke og er klar for å være ute i den temperaturen i fjellet, ikke sant? Det er, kan være røffe forhold, og at man da har energi til å klare det, men det er litt mer på motionistnivå. Så ja, det er sånn den strategien hvertfall jeg har på en ernæring under løp da. Og etterpå det, med tanke på restitusjon og sånt? Ja, da er det å få spise i seg hva som helst. Ja, det er jo jeg, i utgangspunktet det, det er jo, da er man jo, har jo tømt glykogenlagrene og alt som er, så veldig viktig å få i seg drikke jevnt, og salter er jeg opptatt av da, få i seg en godt med proteiner og så rett etter økt, så man kan begynne restitusjonen. Så det er liksom, men det er ikke noe ekstrem greier, det er jo bare å spise, så få i seg sukker med en gang, for det er lett å få ned, og så gjerne litt proteiner, så man begynner liksom den restitusjonsprosessen fort. Og så er det egentlig bare å lytte til kroppen, man vil bli ganske sulten etter hvert, og bare jeg tror ikke det er så avansert, for jeg tror at ofte kroppen sier fra selv hva den vil ha. Det kjenner i hvert fall jeg på, at det tørrer i munnen, og da vet du at det nå, du må drikke, eller at du craver salte ting, ikke sant, dette løp. Det er jo fordi at du har svettet og mistet mye salter. Thomas sin favoritt da, etter jeg må bare ta litt mer, det var en, etter Ironman Mallorca, førsten vi gjorde. Ja. I Mallorca kjørte den på med pizza, bra det, men desserten var Nutella-pizza, sånn svær. Den synes familien min var litt spennende i hvert fall, de snakker fortsatt om den i dag. Hadde forret også, jeg tror jeg hadde ciabatta eller noen pitabrød eller noe sånt på forhånd, hvitløksbrød og så pizza, og så sjokoladepizza. Men for meg så er det alltid pizza, så jeg gleder meg allerede. Jeg skal gjøre en backyard ultra på Ekeberg om 2 uker.
Kul. Jeg sa allerede nå, så er det, det er Peppes. Heavy heaven fra Peppes på kvelden. Ja, men det er herlig. Jeg tenker når man gjennomfører sånne konkurranser og utholdenhetsprøver, så ja, kan man spise akkurat det man vil, og ja, det er jo veldig deilig med det, at man, ja, man kan... En bonus. Ja, kan ikke få noe dårlig samvittighet Nei. For å spise litt usunn mat da. Ja, jeg merker det selv, og etter løpsettinga, sånn bare... Det har den lille ekstra belønningen i hermetegnet etterkant, det har noe å se frem til etterpå. McFlurry også. Ja, ja, sånn, men de er med meg litt under løpet. Ja. Det merker jeg mye treningsøkt da. Sånn, i går hadde jeg en 4 timers sliteøkt bare sittende på rulla, syklingen. Og jeg tenkte på, ok, jeg skal ha onsdagstaco. Onsdagstaco etterpå. Ja, ja, det er deilig. Ja, da, det er en motivasjonsfaktor. Ja, nei, den gelatoen i Chamonix, den får kjørt seg etter løp. Ja, det er en god motivasjon. Da kan man unne seg litt iskrem. Og... Spørs om de går i overskudd nå når du kommer flyttende ned. Skal jeg love deg, de går med overskudd. Der er det konstant 20 meter kø. Det er kanskje det man burde bli i neste karriere. Ja. Drive iskremskjapp i Chamonix. Og satsing mot Norseman. Det er kombinasjonen der. Du kan tjene en del penger på det hvis du finner ut hvor sånne løp er, og så sette opp en stand på målstreken ja, med iskrem og sjokolade og chips og alt mer rart. Da tror jeg vi får solgt en del. Men greier man blir så man har hørt noe, man har ingen sånn hindringer foran seg etter et løp, vet du. Man bare tenker ikke klart og kjører på. Så, samtidig når du har lommeboka på klokka, så kan du jo bare tappe overalt, så det er noe skummelest. Nei, men det er jo deilig den følelsen, sånn som ja, fra tidligere når man vi har jo sånn vokst opp med familie hvor vi har gått fra hytte til hytte på ski i påsken og veldig lange turer, og jeg tror der har mye motivasjon til å litt sånn stay og bare være ute lenge og ikke gi opp og den der da. Og da er det jo noe med å komme inn på hyttene og siste menneskene som kommer inn, alle har dusjet allerede og glede seg til et skikkelig måltid, og jeg synes det er mye fint med det da, og du setter så pris på alt. Den maten smaker veldig bra etter en dag ute på fjellet, det gjør virkelig. Den absolutt. Så det er fint å gjøre seg litt fortjent til det, altså. Absolutt. Det er en grunn til at sånn kanelsnurra sånn, smaker bare så godt på de hyttene man kan komme seg opp til. Det er bare helt... Da helt, fortjener man det. Ja, det er helt annerledes. Ja, det er bra. Hva vil du si din fineste løpsopplevelse? Eller kuleste løpsopplevelsen du har vært borti? I fjor så løp jeg... Et av mine beste løp var Mont Blanc Marathon. Det går i slutten av juni i Chamonix. Et maraton som går over 2 fjell. Og er bare fantastisk vakkert. Og da starter vi tidlig på morgenen, og folk samler seg da stappfullt rundt den kirken midt i byen der. Og det er liksom 7 på morgenen, og litt sånn crispy luft. Og så går startskuddet, og vi løper ut av gatene midt i byen, og så kommer man inn på sånn skjærvei, og løper liksom gradvis oppover for å komme seg inn i fjellet da. Og så... kommer det masse høydemeter, man begynner å skal løpe over det første fjellet, og det er kjempetungt, men så kommer det opp der, og det er bare, det er helt rått, det går rett ned på begge sider, og det er de høye fjellene rundt, og man kommer seg over der, og det er masse folk som heier, og da er det sola oppe, dette var en nydelig dag, og, men fortsatt liksom ikke alt for varmt, veldig god løptemperatur, og så løper man ned til neste landsby som heter Valorsin, og ut igjen, og der kommer man inn i sånn nye heia, står det jo masse folk der, og drikkstasjoner og trompeter, og det er liksom ikke måte på man får en sånn utrolig boost da. Og så er det opp igjen på mange nye høydemeter og litt inn i skogen, og så kikker varmen til da, for da begynner det å blir litt utover dagen, og man må passe på så man
holder seg hydrert da. Og så kommer man opp til den øverste skiheisen som heter La Fraichère, og da skal man bare ned til byen. Mm. Og når jeg løp i fjor, så var det et helt perfekt løp, og jeg hadde så god følelse hele veien, og klarte å disponere veldig bra. Men så gikk jeg på trynet, ned i siste bakken der, 3 kilometer fra mål, og fikk en veldig blodig entré. Men jeg klarte å fullføre, og ble holdt plasseringen min 5. plass, som var bare ja, over all forventning for meg. Så det, med unntak av det fallet da, så var det nok det kuleste løpet, sånn, fordi prestasjonen var bra, det var en fantastisk dag, og ja, det var jo det året også i fjor vi hadde satset fullt og lagt ned mye, og, så det var litt sånn gjennombrudd. Ja, kult. Så det er et av de kuleste løpene jeg har vært med på. Ja, det tror jeg på. Å komme inn i Chamonix der, ja. det er liksom, det er så rått. Bare en beskrivelse, du kan jo liksom, man kan nesten føle at man er der selv, liksom, med tanke på nevnet med lufta, og samle seg rundt kirka, og det å komme ned til den nye landsbyen, liksom, før nye høydemeter, det er kult, altså. Det må være en skikkelig kul opplevelse. Ja, og på slutten er det liksom sånn, det er langt, det tar lang tid, man tenker det bare rett ned i byen, men det er ganske seit når du da har løpt 38 kilometer og 2500 høydemeter da. Så skal du ned. Det føles ganske seit, men da er det folk liksom langs hele veien. Du hører spikeren i lang tid der nede. Og du vet bare hvor deilig den følelsen å kunne slenge seg over mål blir. Så nei, det er et løp jeg gleder meg veldig mye til å løpe igjen i år da. Ja, det ser jeg for meg. Jeg tenker, det er litt sånn fin avrunding på episoden også, egentlig, og liksom bare avslutte den der, og så tenker jeg, jeg blir jo helt frelst, jeg tenker jo det er noe jeg må teste selv en gang i fremtiden, og gjøre selv da, og så ikke minst ekstremt kult, og kan få kanskje en oppdatering etter hvert på hvordan sesongen har vært da. Så veldig takknemlig for du tok deg tida et litt sånn tight skjema på å ville prate med oss da, og håper også lytterne har fått noe ut av det her. Det vil oppfordre alle til å søke ut i løp som er med litt mer høydemeter. Ja. Kom dere ut i fjellet? Ja, det er noe fint med det. Ja, det er det. Og ja, det går an å sjekke ut denne Golden Trail World Series på YouTube. Der ligger det mange kule filmer fra løpene. Og så vil jeg jo oppfordre å sjekke litt sånn terrengløp i Norge, fordi det er en fin måte å utforske. Kanskje utfordre noen venner. Det er en kjempefin ting, og man kan dra på en hyttetur, og så løper man et løp sammen. Jeg husker jeg gjorde det før, hadde noen en av de første løpene vi dro til Oppdal løp, ja. Oppdal-maraton, fjellmaraton, og ja, så det er en kul ting å gjøre sammen, og så er det mye mer skånsomt da enn et gateløp, så selv om det er tøft for beina, så er det så mye variasjon, så det blir liksom ikke bare den monotone bankingen på akkurat samme sted. Ja. Så, og så er det ikke minst naturopplevelsen da. Vinn-vinn, vil jeg si. Vinn-vinn-vinn-vinn. Ja. du slutter ikke den trenden der, vinn-vinn-vinn. Man må bare holde seg på beina da. Det er jo, kan jo bli noen tryn innimellom, men som regel så går det veldig bra det også. Ja, som regel. Ja, tusen takk for praten, Sylvia. Kjempefint å ha med. Og så får vi oppdateres utover i sesongene. Ja, det får vi gjøre. Det var hyggelig å møte dere. Ha det bra. Ha det bra.